Silje Cecilie Stjørdal, skru av dusjen. Du kjenner reglene aldri over 4 minutter. Ståle Stjørdal, du får ikke lov til å forlade kjøkkenet med radioen på, særlig ikke når sønnen din ser på TV i stua. Sverre Stjørdal, skru av TV-en, du har leksa og... Stein, er du på do? Ja, mamma. Det er lov å ha på lyset når du på do. Oh. Og dere andre, altså... Smart strøm, det er bra for miljøet. Og den billigste strømmen er den vi ikke bruker, sier jo mamma. Del det smarteste strømsparetipset ditt på Instagram med hashtag smartstrøm og vinn fine premier.